på tredje plass och vinnare av bronsmedaljen, laget som representerar Polen. In third place and winner of the bronze medal, the team representing Poland, Justyna Kowalczyk, Sylvia Jaskowiec. Ja, Justyna Kowalczyk har tatt mange mesterskapsmedaljer, men aldri sammen med noen andre. Nå står hun der med Sylvia Jaskowiec. Fjerde plass på sprinten og en glimrende bronsemedalje her. Laget som representerer Sverige. In second place, runner-up and winner of the silver medal, the team representing Sweden, Ida Ingemarsdotter Stina Nilsson. Hjemmehoppene tar sølv. Stina Nilssons andre medalje hadde med seg Ida Ingemarsdotter i dag. Og tar vår fjerde mesterskap på rad medalje på nettopp denne øvelsen her. Og vinner av fiskgullmedalje, laget som representerer Norge. FIS World Champion and winner of FIS Gold Medal, the team representing Norway, Ingvild Flugstad Østberg, Maiken Kaspersen Falla. Disse jentene tar sitt aller første VM-gull. Ingvild var med å vinne i OL sammen med Marit Bjørgen på lagsprinten i fjor. Maiken ble individuell olympisk mester. Nå står de der sammen. Det er Erik Røste fra Norske Skiforbundet, presidenten, og presidenten i det internasjonale skiforbundet, Gianfranco Casper, som står for prisutdeling. Polen altså som så vidt holdt unna for Tyskland og sikret en etterlengtet medalje her. Erik Røste, president of the Norwegian Ski Federation, sending over the fist pin. Stina Nilsson her fikk jo et gult kort da for manøveren da hun gikk på innsida av løypemarkørene og var inn til juryen og kunne blitt disket, men Sverige slapp med skrekken. Maiken Kaspersen Falla gikk siste etappe. Ingvild Flugstad Østberg lagde den avgjørende luka og gikk etappe 1, 3 og 5. En suveren lagsprint av de to norske, og seieren var egentlig aldri truet. Begge har følt at de har vært ut og inn av dette laget de siste dagene. Men til slutt så fikk begge gå. Sverige jakter sitt første gull i mesterskapet. Det kan komme om allerede to dager. Da er det 10 kilometer skøyting, og Charlotte Kalla er en av de største favorittene. Begge de norske jentene er sannsynligvis ferdig med sitt mesterskap. Og når de norske jentene har vunnet alle tre øvelsene så langt, Marit Bjørgen sprinten, Therese Johaug 15 kilometer i går, og disse to tar lagsprinten. Og mine damer og herrer, for å hylle de her framgångsrike atleterne, hisser vi nå nasjonernes flaggor, og for å hylle de nye verdensmesterinnene, spiller vi Norges nasjonalsang. Ladies and gentlemen, in honor of these successful athletes, the national flags are hoisted, and in honor of the winners and the new world champions, the national anthem of Norway is played.
applause.